I dette tipset skal du få se hvor enkelt du kan lage e-postmaler I Outlook. Det gjør det superenkelt for deg å svare på e-posthenvendelser med ferdiglagde tekster. Så ikke gå glipp av denne, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få en enkel guide til hvordan du oppretter e-postmaler I Outlook. Ved å bruke maler så kan du enkelt lage standardiserte svar på spørsmål og henvendelser som kommer inn I innboksen din. Ja, så slipper du å skrive inn den samme teksten hver eneste gang. Metoden kan spare deg for masse tid og gjøre arbeidsdagen din litt enklere. Som alltid det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan starte med å åpne opp Outlook slik som dette. Alt du trenger for å opprette tøffe e-postmaler å ta utgangspunkt I en ny e-post. Så klikk her på ny e-post øverst til venstre, så du I gang. Men før vi begynner å lage e-postmaler, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Malen jeg vil lage en tekst som jeg kan bruke til å svare på supporthenvendelser som kommer inn på min e-postkonto utenfor arbeidstid. Alt du trenger å gjøre her å legge inn teksten I den nye e-postmeldingen slik som dette. Ja, her kan du lime inn din tekst på samme måte. Tøft, ikke sant? Nå klikker du først her på melding som du finner helt øverst på menybåndet. Deretter velger du de 3 prikkene som ligger her helt til høyre på menylinjen. På menyvinduet skal du gå helt ned hit til e-postmal. Og helt til slutt klikker du her på lagre e-post som mal. Ja, nå du nesten I mål. Da gjenstår det bare å velge et flott navn til den nye malen din. Skriv inn det som passer deg, og som du tenker beskriver malen din på en god måte. Her skriver jeg supporthenvendelser utenfor arbeidstid. Klikk på lagre når du klar. La oss teste ut hvordan du bruker den nye malen din. Klikk først her på den lille pilen til høyre på ny e-postknappen, slik som dette. Deretter velger du, ja, du gjettet riktig, e-post fra mal, her litt lenger ned på menyen. I neste vindu får du muligheten til å velge mellom de ulike malene du har laget. I dette tilfellet velger jeg malen vi laget om supporthenvendelser utenfor arbeidstid. Alt du trenger å gjøre nå å klikke på malen du vil bruke, så du klar. Og vips, så har du laget en e-post med ferdig tekst som kan sendes. Det gjenstår bare å fylle ut hvem som skal motta e-posten. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.